pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til episode 15 av podcasten Pedagogisk intelligens. I dag har jeg med meg min gode venn Kristoffer Thomsen. Velkommen, Kristoffer. Takk, takk. Vi har hatt deg med I tidligere episoder, men en kort introduksjon kan kanskje være på sin plass. Jeg heter Kristoffer. Jeg har jobbet for og med utdanning I 17 år. De 6 siste årene I Microsoft Norge, hvor jeg har hatt 3 forskjellige stillinger. Alt fra å snakke om Microsoft 365 til det jeg driver med nå, som infrastruktur for utdanning og forskning. Så skal vi starte med et tips. Det at dagens episode kan du både høre som podcast I de vanlige podcastverktøyene, men du kan også se den på YouTube. Og denne episoden har litt visuell støtte, som kanskje kan være lettere å forstå. Og advarselen det at dette blir nok en lang episode, Kristoffer. Ja, frykter det. Men vi skal se om vi kan få det viktigste på kortest mulig tid allikevel. Ja, for nå skal vi snakke om et nytt type verktøy som Microsoft introduserer. Hva vil du kalle det for noe? Det heter jo Learning Accelerators, og så har vi prøvd å oversette det til læringsstimulatorer. Ofte forvekslet med simulatorer, fordi du prøver å simulere læring. Men man kan jo egentlig si at det en slags form for personlig læringsassistent. Så personlig assistent satt I kontekst under visse forutsetninger blir nok det vi kommer til å ende opp med. I dagetalen. Og dere får bare unnskylde oss, for vi kommer til å bytte litt mellom disse forskjellige I løpet av dagen, for det relativt nytt for oss også. Jeg ble kjent med dette her på BET-messa I London I mars, og da var det den store happeningen på messa, tenker jeg, og spesielt fra Microsoft. Noen av disse tingene kjenner vi fra før, noe introduseres for første gangen. Noe av dette her kan Kristoffer og jeg en del om. Noe av det vi ikke så gode på. Da skal vi fortelle det at dette relativt nytt for oss også. Microsoft har valgt å dele dette inn I flere kategorier. Det handler om lesing, det handler om matematikk, det handler om å føle seg ålreit, det handler om søking, det handler om presentasjoner, og det handler om innsikt I elevenes arbeider over tid. Vil du presentere det på en annen måte, Kristoffer? Nei, men jeg snakket litt om kategoriene her, fordi grunnleggende ferdigheter som vi ser til venstre her, som da lese, matematikk og det å føle seg vel, det på en måte generelle verktøy som vi ser der. Og så har vi disse som skal underbygge 21. Årens ferdigheter, altså future ready skills som vi kaller det I Microsoft, som går på det å søke og få gode... tilbakemeldinger og det å styre en algoritme som vi ser mange trenger litt veiledning på. Og når det da kommer til presentasjonsmåter og hvordan man snakker rundt det, så det også en skill som vi ser man trenger å øve på, og det havner under en annen type kategori. Da. Så det helt grunnleggende læring, og så det de som vi ser som litt mer avanserte går, som vi går fremover med, tenker jeg. Ja. Vi skal gå gjennom verktøy for verktøy på disse her, og vi kommer nok til å bruke en blanding mellom norske og engelske navn I forhold til hvor godt vi kjenner verktøyene. Og dette her med disse små assistentene, Kristoffer, det jo på en måte ikke noe nytt faktisk. Det har vi hatt ganske lenge. Jep, det har vi. Vi har prøvd oss på dette I lang tid egentlig, fordi man ønsker jo å benytte teknologien til det det kan brukes til, så lenge det hensiktsmessig, og for de av oss som har vært med en stund, så denne gode Clippy-versjonen da, som han var litt plagsom, kanskje, men han hadde noe for seg, og dette jo lenge siden. Så teknologien har ikke stått stille, og vi prøver å innlemme dette så godt som overhovedet mulig til de brukerområdene som vi ser generelle nok til at vi kan få reell verdi og spare tid for de som kan bruke det. For allerede tilbake I Word 1997 så ble vi introdusert for den lille bindersen, som på en måte kanskje var den aller første chatbotten på en måte, som vi kunne snakke med, mer enn å bare søke, men faktisk søke mer enn nødvendigvis bare en gang. En liten hjelper som kom nede I høyre hjørne,
som skulle hjelpe deg videre. Og nå har det skjedd veldig mye siden 1997, så her det veldig spennende hva vi kommer til å bli introdusert for. Først ut lesing, og det verktøyet som vi har kalt for Reading Progress, eller Reading Coach, eller på norsk, leseveileder og leseframdrift. De finner du, I hvert fall den som heter leseveileder, den finner du inne I engasjerende leser. Og engasjerende leser, det finner vi mange forskjellige verktøy nå, Kristoffer. Absolutt, absolutt. Og den vil poppe opp på mange forskjellige steder. Du har den I OneNote, du har den I Edge, du har den I Word. De ser litt forskjellige ut, men vi prøver å gjøre de så like som overhodet mulig, for dette ser vi et godt tilgjengelighetsverktøy også. Og så legger vi ny funksjonalitet på det, hvor du da kan trene på teksten, og det det som denne coachen vi ser her. Så man trykker altså da på en knapp I det kjente og kjære learning tools, eller engasjerende leserverktøyet, og så får du da muligheten til å trene ved å gi tilgang til mikrofon og så videre, slik at man da kan bruke den teksten man har. Som dyslektiker så jo veldig glad I engasjerende leser. Det også et sted der du går inn og får lest opp teksten for deg. Og det det vi på en måte forbinder med engasjerende leser. Men nå, under verktøyet, under boka, så har vi fått en helt ny knapp nederst som heter Reading Coach. Og hvis vi aktiverer den, så går den play-knappen som ofte står nederst på siden, som vi trykker på for å få engasjerende leser til å lese opp teksten, den blir nå gjort om til en mikrofon. Og så trykker vi på den mikrofonen, og da kan eleven velge selv hvilken tekst den skal lese, og så teller liksom maskinen ned 3, 2, 1, og så leser du inn det som står på skjermen. Maskinen gjør lydopptak av det som blir gjort, og det som spennende, etterpå så får du en rapport. Og den rapporten, den forteller deg en del. Den forteller deg hvor lang tid du brukte. Den forteller deg om hvor godt du leste, altså hva prosenten I forhold til riktig lesing. Og det kan jo være en sånn automatisk tilbakemelding til eleven på hvor godt den lest, hvis den bruker dette verktøyet flere ganger. Og den som man spennende å følge over tid, det hvor mange ord man leser per minutt. Det et kjent verktøy vi bruker for å kartlegge leseutvikling hos elever, og her får du et antall ord som du har lest per minutt, og kan skrive ned og se om du har en utvikling. Og kanskje aller mest spennende, det at den trekker fram 5 ord som du har lest feil. Og de får du lov til å øve på. Så hvis du trykker på at du vil gå inn I et verktøy som heter Reading Coach, så får du opp de verktøyene som de ordene du leste feil. Og så får du lov til å dele inn det du kan gå inn og dele det opp og se ordet, og inni ordet så kan du få det lest opp. Du kan dele det opp I stavelser. Og I enkelte tilfeller så kan du få visualisering. Og du leser inn ordet, og så får du en tilbakemelding med en gang der og da, om du har lest det riktig eller feil. Og da det sånn typ en hurra, du klarte å lese ordet riktig, og så videre. Og så får du en type rapport da, når du ferdig med leseveileder, som vi kaller den på norsk, eller reading coach på engelsk. Men så det Kristoffer, for når dette har du og jeg laget en film om tidligere, så har vi også noe som heter lesefremdrift. Det første verktøyet, det jo noe læreren, eleven gjør alene, mens lesefremdrift, det noe som på en måte læreren initierer I Teams. Det korrekt, det korrekt. Og når du sier eleven eller studenten eller personen eller fremmedspråkbrukeren eller hvem som helst kan egentlig øve på dette. Og uttale på engelsk eller fremmedspråk noe som alle kan, så dette kan også bli brukt I voksenundervisning. Men når vi kommer til lesefremdrift så putter vi det I en kontekst som Teams hvor du har et oppgaveverktøy, hvor du deler ut en oppgave. Og det gjør at den statistikken og det som skjer rundt der kan bli lagt inn.
i Insights, slik at man kan få en fremdrift på det. Så det derfor lesefremdrift kommer. Men vi putter altså inn i en kontekst hvor læreren i føresettet, og man tildeler en oppgave. Det en Der drar du fram et nytt ord, Kristoffer, som jeg sikker på at mange ikke kan. Du nevner insight. Hva det for noe? Innsikt, det data som sier noe om hvor langt og hvordan fremdriften, altså hvordan man leser over tid, det insights. Altså insights egentlig datagrundlag for å prøve å si noe fornuftig om det. Og her vi litt forsiktige med ikke gå for detaljert, men gi en pekepinn på ting, som du også var inne på i stad, Magnus, med ord per minutt, for eksempel. Jeg synes jo dette utrolig spennende verktøy, og det vi må fortelle lytterne da, det jo at det ikke alle kommuner eller fylkeskommuner og institusjoner som har slått på dette her. Det fordi man uenig om personvern og GDPR, så hvis du kommer inn på din reseframdrift, så det ikke sikkert at alle disse kule tingene vi forteller om nå aktivert i din kommune ennå. Har du sånn anslag på cirka hvor mange som har slått på dette i Norge, Kristoffer? Nei, det har jeg ikke, men jeg vet at forutsetningene handler om dette med gruppetilhørighet. Fordi en kommune eller en organisasjon må vite hva en lærer, altså rollen lærer og rollen student, rollen elev, for å få dette på plass. Og vi har verktøy for det som heter SDS, som det teknisk og tjoe her, og man kan kanskje integrere mot feide og det gruppetilhørigheten som der. Men det krever litt grann teknisk innsikt for å få det, eller teknisk kompetanse og gjøremåter for å få det til å flyte ordentlig godt. Og som du også nevner, man må jo ta høyde for om dette noe som man vil bruke eller ikke, og så videre. Og hvis du har tilgang da, så får du masse spennende data, både på elevnivå og på klassenivå. Og det kan være for eksempel hvor korrekt man leser, om man leser riktig, hvor mange ord man leser riktig per minutt, for eksempel. Det kan være at man uthever ord som eleven eller klassen har problemer med å lese i den teksten som valgt i dag. Og da får man opp en ordsky som på en måte viser store representasjoner av de ordene som kanskje vi må jobbe litt ekstra med i klasserommet, både med enkelteleven og klassen som helhet. Men det jeg personlig synes mest spennende da, det jo lesehastighet, altså ord per minutt. Mange kjenner sikkert Karlstens lesetest, som brukt i norsk skole i mange, mange år, der man på en måte måler utviklingen til eleven, og så ser man om man ligger over eller under gjennomsnittet. Og jeg som veldig opptatt av å oppdage dysleksi tidlig, tenker jo dette et veldig, veldig godt verktøy. For hvis du kartlegger lesingen til eleven over tid, og ser at det ikke noe utvikling, så bør det ringe noen varselsbjeller i forhold til at her det en elev som ikke har samme progresjon som resten av klassen. Jeg vil også bare hoppe til et annet verktøy som jeg har vært borte i, og det jo Lexplore, som et verktøy som også bruker kunstig intelligens til å kartlegge leseutvikling. Forskjellen her jo at man også bruker en eye tracker som på en måte følger utvikling, altså hvor blikket på skjermen når det utvikler seg. Så begge to spennende verktøy, men det viktigste i de to verktøyene, tenker jeg, det jo det at man får kartlegge leseferdigheter over tid. Her må jeg skyte inn en ting, fordi Lexplore, da, som en partner av Microsoft, de ligger jo langt foran i å granulere teknologien til de behovene som der ute. Altså, de nyanserer den generelle Microsoft-teknologien i høyere grad. Og det gjør at det blir rett og slett et bedre resultat for å få mer innsikt, mer data, fordi de kan tracke andre ting, og fordi de legger dette opp på våre type tjenester igjen. Så det en liten forskjell på hva man får som generelt grundlag fra Microsoft sine in-house eller i-hus tjenester, eller hva man skal si. Og det en partner kan levere opp på i tillegg over siden av i form av lokale etterspørsler.
Så tilbake til det tradisjonelle klasserommet dere. Det vanlige jo, har jo vært, I hvert fall når jeg gikk på skolen, og sannsynligvis for veldig mange ennå, så det sånn at læreren gir en leselekse, noen ganger den samme leseleksa til hele klassen, andre ganger individuelt tilpasset. Og så får eleven I oppgave å enten lese selv eller lese med mamma og pappa hjemme. Da jo sterkt varierende hvor om mamma og pappa til stede, eller hvilken type tilbakemelding mamma og pappa kan gi. I en annen setting da, I lesefremdrift I Teams, så det jo sånn at læreren gir oppgaven, velger ut teksten som skal leses. Studenten leser inn leseleksa på video med lyd. Får læreren får da tilbake en rapport fra den kunstige intelligensen. Der kan læreren velge å sensurere bort enkelte tilbakemeldinger. Kanskje det blir for massivt for eksempel for en dyslektiker å få fremhava alle feilene den har lest. Og så sender da læreren en bearbeidet versjon av det den kunstige intelligensen har kommet fram til, til eleven. Læreren kan velge å ikke bruke den kunstige intelligensen også, bare utheve ord man skal øve på, for eksempel I tilbakemeldingen. Men for min del så tenker jeg, uten at jeg norsklærer, så tenker jeg at det veldig godt å støtte seg på den kunstige intelligensen. Men også det I forhold til leseveileder, og det jo selvstyrt læring, og det jo på en måte det vi ønsker å få til, at eleven tar initiativ I sin egen lesetrening. Og I leseveileder, som vi var innom I engasjerende leseliste, så kan jo eleven velge ut den teksten den skal lese, enten en selvprodusert tekst eller en tekst man har funnet fram til selv. Og så øver man seg med å lese inn denne teksten og får en automatisk tilbakemelding fra dette coachverktøyet. Og så kan eleven selv se på leseutviklingen sin over tid. Nå skal vi over til neste verktøy, og det heter for Reflect, som går under kategorien som Microsoft kaller well-being. Ja, det å føle seg vel. Vi vet jo det at lærere bruker mye tid på det å skape et godt læringsmiljø. Og dette verktøyet her en slags form for minimalistisk versjon av at man får et helhetlig bilde av hvordan folk føler seg hvis man bruker det. Det klart, norske lærere I norske klasserom kjenner sine elever veldig godt. De kan ta et blikk utover klasserommet, og så vil de omtrent vite hvor konflikten vil komme. Det ikke det dette her tenkt til å brukes til. Dette tenkt til å brukes til som det nå, som en slags form for å avdekke. La oss si at Jonas da, sier hver dag at han ikke så veldig fornøyd over tid. Da det en god indikasjon. Og det klart at du vil jo se det som lærer I klasserommet, når du der. Men hva med vikarer? Eller, ikke sant? Dette det første steg på å prøve å få innsikt I det å skape gode læringsmiljøer. Og vi har hatt elevundersøkelsen, vi har hatt mange andre ting som veldig viktige her. Og dette Microsoft sitt første forsøk på å prøve å dra noe data inn I det. Og prøve å gjøre noe over tid. Og da rent praktisk så skjer dette ved at det masse emojis. Det en 16-20-25 emojis eller noe sånt nå, som uttrykker forskjellige følelser. Og I en setting så kan læreren en gang om dagen, eller flere ganger om dagen, be studentene, elevene, I løpet av 30 sekunder, å gå inn og beskrive hvordan de har det, psykosomatisk. Hvordan har du det I dag? Og da gir de uttrykk med sånne smilefjes, emojis. Jeg glad, jeg frustrert, jeg lei meg, og så videre. Og så vises jo ikke dette ut til klassen, men dette jo en oversikt en lærer får inne I Teams. Og det som jeg tenker, uten at jeg lærer I grunnskolen, så det sånn at jeg tenker jo at, som du sier, Kristoffer, norske lærere kjenner elevene sine veldig godt, Men man så god I å huske I en travel hverdag? Så når du ser en visualisering av at en elev har sagt at den føler seg dårlig over tid, så jo det en ytterligere påpekelse at denne eleven må jeg følge ytterligere opp og kanskje ha egne elevsamtaler med. Og så en annen ting som
en utfordring, det jo dette med personvern. Nå får jeg snakke, Kristoffer. Du jo i Microsoft, og de har introdusert dette verktøyet. Jeg stiller i hvert fall spørsmålet med om dette går i kategorien fra persondata over i helsedata. I og med at det din psykiske helse som du på en måte beskriver i dette her. Og så vidt jeg vet, så det liksom, vi har databehandleravtaler, de fleste av oss, med Microsoft i forhold til det som kalles for grønt og gult nivå. Og så jo da spørsmålet om vi beveger oss nå over i rødt nivå, og rødt nivå det helsedata og religion. Og så skal ikke jeg ta noe stilling til det her og nå, men bare si at dette jo en liten utfordring, da dette her kan defineres som helsedata. Ja. Nå går vi til neste, og neste matematikk. Matematikk og matematikkverktøy har vi jo i porteføljen vår i Microsoft 365, både i OneNote med denne matteassistenten som dere kanskje har sett litt på, og dette med hvordan man gjør gjør en utregning der og kan få den forklart. Det vil også komme i Edge og Word, og Forms har jo nå hatt en sånn fin spørsmålsgenerator, hvor man sier, hei, her et type problemstilling i matematikk, generer ulike oppgaver og kommer svarene fortløpende, slik at du kan bruke det som et verktøy. Det funker på mobil, selvfølgelig, holdt jeg på å si. Hvis ikke det funker der, så funker det ingen steder. Og så kommer det da i Teams i en sånn form hvor man kan kapsulere det inn i et oppgaveverktøy, slik at læreren sitter i føresettet for hvordan disse teknologiene fungerer. Så det læreren gjør at han lager en hen lager en oppgave, genererer noe helt generelt som regel, altså enkle uttrykk, former, faktorer og ting som egentlig ikke kan skikkelig godt, og så deler den ut, rett og slett. Og så bruker man da den intelligensen vi har hatt i alle disse andre verktøyene for å finne ut fremgangsmåten som eleven har brukt. Og man kan også legge til bilder av hvordan dette skjer, gjerne da med bruk av penn og så videre. Så man setter dette i kontekst ved en oppgave hvor man får da generert sluttresultatene totalt sett. Og det math tools, math insight, math progress, altså dette med ord veldig, veldig vanskelig. Assistenten for matematikk, grunnleggende matematikk, som skal ta noe av det. Og jeg har litt vanskelig for å slå akkurat den, Kristoffer, for mange av disse tingene du beskriver nå har jo vært med oss en stund. Det har bare nå kanskje blitt labelet inn som matematikkverktøyet i Learning Accelerator, eller? På en måte. Det jo de samme teknologiene som vi har hatt i OneNote lenge, den som forklarer diagrammer og setter knutepunkter for hvor X og deler opp regnestykkene. Så setter vi en ramme på det, som oppgaveverktøyet i Teams, som tar fordring av dette med roller, altså lærer og studenter. Så det egentlig ikke sånn wow, revolusjonerende, men det blir det når vi klarer å sette læreren i føresettet på det grunnleggende matematiske prinsippet som du kan få en insight på. Igjen her så jo partner der ute som har kommet mye lenger enn oss på granuleringen og tilpassingen til lokale forhold der, men matematikk nok så universelt. Så man vil prøve å ta det grunnleggende i dette verktøyet, hvor man setter lærerne i føresettet, og da får automatiske tilbakemeldinger på hvordan det og fungerer. Så over til neste verktøy, og det heter for Speaker Progress og Speaker Coach. Og en liten disclaimer her, dette kjempespennende, men det ikke tilgjengelig på norsk ennå, Kristoffer. Nei, det jo særskilt at vi må utvikle ting der det mest data, og hvor vi kan gjøre det best mulig først. Og engelsk snakkes mer enn norsk per nå. Men det de samme tingene som gjelder. Da. Så hvis man prøver å prate på engelsk, så bruker man ikke fyllord, man snakker ikke for fort og alle disse tingene. Så det vil nok komme i løpet av kort tid, overskuelig fremtid, helt umulig for meg å si noe om. Men det helt klart at vi har et datagrunnlag der som kan bli brukt på norsk også. Speaker Coach, man kan få tilgang til det hvis man setter språket i Microsoft Office eller Microsoft 365 til engelsk.
så virker det hvis man holder en presentasjon på engelsk eller spansk, hvis man velger spansk da for eksempel. Så de store språkene har hatt dette her I nesten 3 år, og vi får krysse fingrene og håpe på at dette snart kommer til Norge. Så det her Speaker Coach, det altså et verktøy der eleven trener på å holde en presentasjon. Og vi skal komme tilbake til resultatene ut av Speaker Coach om et lite øyeblikk. Men først skal vi snakke om det nye som heter Speaker Progress. Det på en måte at læreren gir oppgaver som elevene skal trene seg på i Teams. Og det vil jo arte seg sånn da, at læreren den går i oppgaveverktøyet i Teams, og så legger den til en presentasjon som studenten, eleven, skal bruke I å øve seg på å presentere. Og så kommer det som veldig, veldig spennende, fordi at da legger man til verktøyet Speaker Progress. Og det kommer opp akkurat som på at du kan legge til OneDrive-filer og klassenotatbøker og så videre. Dessverre så ikke Speaker Progress tilgjengelig på norsk enda, men vi håper det kommer om ikke alt for lenge. Og da det litt forskjellige måter man kan trene, Kristoffer, og så gi oppgavene på. Og dette handler litt om når du skal holde en forelesning eller snakke om noe, så har du av og til lyst til at de skal snakke om noe som de interessert I. Og her får læreren muligheten til å si, hei, du kan ha din egen presentasjon om et eller annet. For det ikke egentlig viktig for meg hva du snakker om, det hvordan du snakker og hvordan du presenterer og legger det fram. Ellers så kan du bestemme hva de skal prate om, da gjør det egentlig litt vanskeligere, for da sier du hei, her en pitch, her historien som du skal presentere, et eventyr eller et eller annet om Henrik Ibsen eller et eller annet du forelegger, og se hvordan de da takler det når de kanskje ikke har det personlige engasjementet på plass. Eller så tar du den helt åpne versjonen hvor du egentlig lar det flyte løst, rett og slett. Så du har en måte å nyansere vanskelighetsgraden I form av hvor motivasjonen og kunnskapsnivået ligger. Fordi hvis du sa til meg at jeg skulle holde en presentasjon om et eller annet jeg ikke kan, så blir det nok mye vanskeligere enn om jeg holder en presentasjon hvor jeg faktisk kan veldig mye. Og bare det I seg selv kan gi store utslag på hvordan man holder en presentasjon, og hvordan man prater om det, og hvilken komfortabelt nivå man har, og så videre. Og da kan man til en viss grad tune hvilke ting man ønsker tilbakemelding på, men da får man, læreren kan, hvis han har på default, så kan den få for eksempel mange ord per minutt, hvor mange fyllord har man, hvordan uttalemønstre, og så videre. Det mange forskjellige muligheter man har, men man kan velge eventuelt hva man vil ha med. Og så kommer vi til eleven, studenten da. Og hvordan skjer jo dette for studenten? Jo, da får jo studenten, eleven, den får en oppgave utsendt I oppgaveverktøyet, og de åpner da denne presentasjonen. Man kan velge om å ha på kamera eller bare lyd, men det vanlige å ha på kamera. Så da går eleven inn, får åpnet presentasjonen og trykker på trykker på record for å ta opp dette her. Og da teller maskinen ned, sånn 3, 2, 1, og så øver studenten seg på å holde denne presentasjonen, og trykker fra lysbildet til lysbildet og sier de tinga som den skal fortelle om. Den vil få opp en indikator på skjermen om man snakker for fort eller for sakte I sanntid. Og når man ferdig, så trykker man på ferdig, og så trykker man på neste, og da vil eleven få opp en statistikk, den får vite hvor lang tid den brukte, hvor mange lysbilder det var I presentasjonen, hvor mange ord man snakket per minutt, og det som jeg synes ekstra spennende, det jo dette her med fyllorda, denne berømte ja. Det vanskelig. Det som vi skal på en måte prøve å filtrere bort, og her kan man få rapporter som forteller hvor mange ganger brukte du fyllord, hvor mange ganger så uttalte du ordet feil, hvor mange ganger mistet du hastigheten på det du snakket om. Og så får du vite om uttalepitchen, altså uttalemønstre, og hvordan du på en måte jobbet med kroppsspråk og
sånne forskjellige ting. Så det mye spennende som den kunstige intelligensen da faktisk gir tilbakemelding på. Og denne tilbakemeldingen den kan studenten se selv, men den blir jo da selvfølgelig også etter man har sett denne rapporten, så leverer man inn denne oppgaven som alle andre oppgaver I Teams, og så kommer jo den da tilbake til læreren igjen. Og læreren, den får se akkurat den samme rapporten som eleven fikk se, med hvordan det med fyllord, hastighet og uttalefeil og så videre. Mens læreren Kristoffer, den får også en litt mer utfyllende statistikk. Ja, man får muligheten å se dette perspektivet over tid. Man får også mulighet til å se hvor mange ganger man øvde hvis studenten øver I Teams. Men det som kommer til å skje, og som en helt forutsetning for at det skal funke, at man kan ta den samme oppgaven, og så kan man øve på egen hånd I denne, ikke coachen, men det andre verktøyet som I PowerPoint, for eksempel. Og da kan man øve seg på å bli bedre på å presentere, snakke tydeligere, riktigere på det emnet, og så gjør man det I Teams under de forutsetningene som læreren har sagt. Så det da får vi mye spennende data I Insights hvis det slått på I ettertid, hvis man bruker dette over tid. Det er korrekt. En lærer vil få tilgang til Insights, altså datagrunnlaget og progresjon og disse tingene, på de grunnleggende premissene som ligger I disse verktøyene, over sine studenter og elever. Spennende verktøy, men altså enda ikke tilgjengelig på det norske språk, men du kan gjøre om språket til andre store verdensspråk og vil få funksjonaliteten til å fungere I diverse språkundervisning. Det neste vi skal snakke om, det Search Progress og Search Coach. Og ved inngangen dette året så hadde Google 92% av søkemarkedet I verden. Det bare for å kapre nye søkere over til Microsofts søkemotorer at dette her introdusert, Kristoffer? Nei, dette her handler egentlig om kritisk tankegang. Det handler om at hvis du spør en ungdomsskoleelev I dag om å utføre en oppgave, så går de og så googler de en gang, eller så går de på Yahoo, eller så går de på en eller annen Bing, nettsted, et eller annet, og så søker de. Men sannheten at det veldig stor forskjell på om man søker godt eller om man søker dårlig. Og det da å vurdere det man får tilbake, også på en måte innlemmet I dette I form av at man får litt mer kilder, man får muligheten til å se hvor den henter det fra, og den lærer en prosess for hvordan man skal evaluere søkene sine og granulere de. Egentlig så kan vi si at den trener deg på å styre algoritmene I høyere grad enn det vi har vært vant til før, noe som ekstremt viktig I den tiden som vi går fem år mot nå. Absolutt, så la oss gå litt I dybden I hva dette verktøyet Det jo denne standard søkeruta som vi vane med fra Google og Bing og andre verktøy. Men det som skiller seg ut her at du får søketips. Altså han gir deg opplæring I søket ditt som skal hjelpe deg å forbedre søket inn I fremtiden. Og så har læreren en del type verktøy her. Som for eksempel kan styre hvilke domener man får lov til å søke fra I forhold til at man kanskje vil kontrollere en viss informasjonsstrøm inn til elevene, kanskje avhengig av tema og alder. Så man kan velge ut hvilke domener man kan bruke, man kan også gå inn og styre og få se på, vi kan få se på hvor valid de forskjellige søkene med at man bruker noe som heter NewsGuard, som på en måte et verktøy I forhold til fake news som brukes I USA. Jeg har ikke prøvd det så mye på norsk selv ennå, men det på en måte en sånn fake news detector I forhold til, forteller ofte dette nettstedet tull, eller det til å stole på? Så har vi også en annen mulighet, det også styre I forhold til land. Så for eksempel I stedet for å ha alle verdens land, så kan vi velge at den bare for eksempel skal søke på .com og .no for eksempel I forhold til domener. En annen ting vi kan velge, det jo at vi skal begrense hvilke filtyper som elevene får tilgang til I sine søk. For eksempel skal de få tilgang til PDF-er, skal de få tilgang til
PowerPoint-presentasjoner, skal de få tilgang til Word-filer og så videre. Her kan du velge om du ønsker å filtrere dette I forhold til elevenes treff. Og en annen spennende ting, det jo I forhold til hvor ferskt skal dette søket være. Dette som datosøk I virkeligheten. Her det gjort ganske mye enklere, at man for eksempel søker etter nyheter de siste 24 timene, eller den siste uka, den siste måneden og så videre, I forhold til de litt mer avanserte valgene man må gjøre I andre søkeverktøy. Og så har de også noe som heter operators, og det egentlig en opplæring I søk. Jeg vanlig med å kalle dette for boolske uttrykk, Kristoffer. Eller operatorer, I logikk. Eller operatorer. Vi lærte dette med end or not, else, og dette med å sette ting I parentes. Så dette egentlig en god tradisjonell opplæring for elevene I forhold til å bruke operatorer I søket for å få mer relevante treff. Nå har vi snakket veldig mye, Kristoffer, og vi har også snakket om insights tidligere I dag, men ta en liten oppsummering og fortell oss litt om insight og forskjellen på insight og insight premium. Ja, det jo slik at dette med å få denne innsikten og få det datagrundlaget for å se ting over tid, noe som en lærer vil få. Det Education Insights. Og så har vi også muligheten for organisasjoner til å dra mer aggregert data etter de reglene som måtte eksistere innenfor organisasjoner og land og så videre. Og det vil være en betalt tjeneste. Og når vi ser dette I kontekst, så det også slik at vi har andre typer muligheter for å dra innsikten videre. Typisk har vi mange partnere som drar dette som vi bruker I Microsoft Graph, som den underliggende teknologien for hvordan dette fungerer. Og så kan du trekke det ut I ulike skytjenester og sette sammen dataen med både SSB og forskjellige datagrunnlag fra UDIR og alt det som skal deles. Og dette har vi partnere som spesialisert på. Det også store universiteter og instanser som kan gjøre dette mer verdifullt enn det vi gjør innenfor vår generelle plattform for dette. Det veldig spennende. Da skal vi gå inn for landing I denne episoden. Det vi har snakket om altså små personlige assistenter, Learning Accelerators. Kristoffer, dette jo de første som Microsoft introduserer. Vi vel ganske sikre på at det kommer flere innenfor denne porteføljen etter hvert. Ja, det må man på en måte tro. For jeg tror at dette god tidsbesparende teknologi. Som kan brukes I mange, mange settinger, og jeg håper at det blir verdifullt for de som har tenkt å bruke det. Nå det jo sånn at det diskuteres om det må være nye vurderinger av databehandleravtaler og så videre når sånne verktøy kommer inn. Jeg skal la den diskusjonen ligge død akkurat her, men jeg tror dette en veldig bra greie. Jeg ganske sikker på personlig at alle elever når de kommer ut I arbeidslivet, at de vil ha personlige assistenter som kunstig intelligens for resten av livet. Og det Microsoft gjør nå å introdusere sånne personlige assistenter innenfor relativt kjente miljøer, sånn som Word og PowerPoint og OneNote og så videre. Så det får bli dagens siste ord. Tusen takk for at du ble med oss, Kristoffer. Var hyggelig. Lykke til, og jeg anbefaler deg å gå ut og prøve disse tingene. En god del av det tilgjengelig allerede.